Eller den siste perken jeg mangler. Og dø da. Ok, nå kom de veldig mange på en gang her. Nå må dere roe ned og spawn her. Det er ikke bra. I'm getting stressed, bro. Rape training like a boss. This is fun. Hey. You know hit me. Ja. Det er vel bare å fortsette sånn her da. Fann hvor mange jeg skulle spawn på en sånn wave da. Vi må ta igjennom her. Carpenter! Det er zombies, det er lett lurt. Oi, sånn. Jeg tror jeg må den trene litt større. For ellers ble de så veldig nærme inn på meg. Der kommer den til, hva? Do you wanna join? Do you wanna join our party? Kaboom! Nei. Den perken jeg skal ta, det er den her. This one. Det er det. Ikke stemmen opp. Tombstone. Er det tombstone her? Nei. Jeg tenker for at da kunne jeg fått alle perkene. I stedet for bare en. Nei. Ikke alle. Hvorfor dør de så lett? Lett, oi. De dør da så lett for meg. I heard you. Oh my god. That was a little close. One little fucking train, motherfucker. Oi, sånn. Gjennom der. Ah! I'm smart. Oi. Double kill. Kaster den der, og så får jeg bare springe. Kjøpe ammo. Ammunition. Som jeg kommer ut av før de kommer. Crawlers. Always nice. Faen hvor rask crawler han da. Nå må nok også komme opp på PC-skjermen. Oi sånn. Double pints. Oi! Dø. Dø bare. Bare dø. Død. Men jeg skulle kjøpe meg en ammo på den. Nei, jeg kan jo pack-a-punch. Jeg venter til pack-a-punch den her. Men det tar vi etter rundt den her. Satser vi på max ammo. Vi satser på en liten max ammo. Jeg hater egentlig at man kan bli skadet av dere lavene. Det er så ekkert. Plutselig så er du død bare. Bare ved sånn. Plutselig. Oh my god, what a rape train. Synes jeg må bare få til å... Wow. Wow! Nei. Fuck that. Oh my god, det var en dårlig rip chain. Nå sliter jeg hvis de kommer. Mange her, sånn de gjør. Nei! Oi, sånn. Eller... Pesten gikk dårlig. Så må jeg bare skru på et...
Da jeg skal beskrive på et program. Ok, I don't care. Synes jeg, sånn. Da kan vi bare fortsette. Synes jeg, det var det jeg skulle. Det var å pakke på en sin greie, men jeg må ammo først. Da, kjøp det. Her, ja. 6000. Sånn, så hopper vi ned her, og så packa-puncher vi den. Mustangen særlig. Så får jeg maks ammo. Det er så typisk der. Det er så jævla typisk. Kjøp ammo, får du maks ammo. Men jeg tror faktisk jeg skal kjøpe meg et bedre våpen i MP5-en. For jeg begynner å gå tom, veldig fort tom fremme. Fra Black Ops igjen. Monkeys. Ja, ja. Skal vi se. Nei. No, thank you. Ja, vi får bare starte runden. Der, ja. Men vi light knife. Skal vi se. Ok. Ferdig. Og så er vi på internett. Vi har holdt på i 20 minutter. Det ble i hvert fall 2 episoder. Så forsøk hvor lenge den varer. Men jeg spåner så på en måte en der kommer det. Og en der, og en der, og en der. Så det blir sånn. Hvordan skal jeg begynne? På en måte rape trenne dem. Så det blir sånn, kommer nok fra alle kantene, unntatt bak meg. Og så hvis jeg står i hjørnet, så blir det tilbake fra, men det blir egentlig bakfra også. Men jeg kjenner jeg enda forsjøla egentlig. Jeg er ikke forsjøla, men jeg er sånn halvforsjøla. Hvis det går rett å si det. Så se om han er kom. Men sånn, jeg hoster noe sånn, veldig tett og sånn. Jeg vet ikke hvorfor. Eller kanskje jeg vet hvorfor da. Jeg går ikke så mye. Jeg fryser som oftest på skolen. Nuk. Ja. Det gikk fint. En stack hill. Sånn, da kan jeg egentlig bare fære opp og kjøpe meg død, din jævel. Nei, vent. Jeg kan prøve på sånn. Her igjen. Please at jeg får noe nå. Please, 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 please. Det er slitt, da. Da må jeg kaste monkey. Ok, så kommer det sånn dog, så da går det bra. Spannet den opp der. Han kommer ned der nå. Ja, den tar jeg. Takk, Mystery Box, for den der. Den er veldig bra. Yeah! Nå er det ammo. I got ammo! Level 12. Ja, jeg fikk bare melding på Skype. Jeg måtte bare lese den. Sorry. Sorry. Hva er det mens vi snakker om nå? Oi, sånn. Der kom det en del. Skal vi se her da. Oi, oi. Oi. Rip train. Rip train. Oh. Rip train like a boss. Jeg går egentlig bare ut med en her. In case jeg må skyte. Fordi da drepte jeg en litt kjappere inn i det.